Denne podcasten presentert av distrobolt.com. På Distrobolt kan du gi ut din musikk med priser i verdensklasse. Vi hjelper til med strategier på din utgivelse, din egen merch-shop med print on demand. Høres dette interessant ut? Klikk deg inn på distrobolt.com, klikk på Book a Meeting, klikk inn tidspunkt og dato som passer for deg, og vi lager en strategiplan for din neste utgivelse. God jul fra oss i distrobolt.com. Julekalender med Jan Tore Grefstad. Hei, hei! Nå vi tilbake igjen med en ny episode. Nei, kan kanskje ikke starte sånn. Ja, vi har vært på fått besøk av Jan Tore Grefstad. Hei! Hei, hei! Hei! Hvordan går det med mannen som har stemmen fra tårnet? Hvordan går det med deg? The man on the silver mountain, eller the silver man on the mountain, som noen sikkert vil ha sagt. The silver man on the mountain. Nei, altså, det går bra med meg. Men jeg synes jo vi begynner å nærme oss såpass mye jul, at jeg har en liten ting jeg har lyst til å bringe frem i lyset. Å, herregud, ja, men det er 20. Og det er, nei, det spiller ingen rolle, fordi at det her er sånn som man egentlig skulle begynt med første. Og det er Olav Sands riflet potetflak, som er salta på den ene siden og pepra på den andre. Den har jo, det er jo det, kanskje det mest fantastiske potetgullet noensinne, eller potetchips, eller hva folk velger å kalle det, potetflak. Men så ble det borte. Det ble vekk. Men så kom det tilbake. Og det satte jeg veldig stor pris på. Olav Sands riflet potetflak, men salta på den ene siden. Det er bare lekkert. Det er så du kan ikke kalle det for Olav Sands potetflak, og så lager den på en annen måte. Det synes jeg er direkte dårlig gjort. Og greia var jo at de sluttet å selge det, for det var ingen som kjøpte det. Det er kanskje ingen som fortok seg, tenkte sånn at det kan være for at en av hovedgrunnene var jo at vi likte han Olav Sands. Det var jo, altså, det julekalender var jo gigantisk. Men kan det være det at den var saltet på den ene siden og pepra på den andre, som faktisk var det som gjorde at man syntes det var godt? Og jeg husker hvor skuffet jeg var når jeg kjøpte det. Du må ikke gjøre sånt. Du må ikke gi folk en glede og tenke at nå er julekalender tilbake på TV. Nå kan vi endelig se Hansi og Günther og han med det longest klær and the ugliest face. Longest face and the ugliest klær. Og da er det veldig viktig at vi må ikke forandre på oppskriften. Det er jo samme som at julebrusen til Hamar plutselig skal smake mokkabønner. Det hadde blitt fakkeltog. Så der må jeg faktisk si at det er dårlig gjort. Nå er det julekalender sikkert på tilbake på i alle fall en kanal, eller YouTube, hvor som helst. Få tilbake Olav Sands riflet potetflak, salta på ene siden, pepra på den andre. Har jeg sagt det jeg skal si om den saken? Ja, nei, jeg hørte at det lå veldig inn i hjertet ditt også. Ja, det er fælt. Det er jo... Men du har jo liksom sånn der som, det er sikkert mange som ikke vet det, men du har jo Kims potetchips. Ingen kills, ingen kos! Ja, og så er det jo fordi at det er jo kun Mårud som har lov til å kalle det for potegull. Det var det. Ja, det var det. Kims vant. Var det det? Ja, altså Kims kan faktisk kalle det for potetgull. Men det er bare Mårud da som kaller det for potetgull. Nei, ja, Kims har gjort det. Fordi at de vant en rettsak som gjorde at det viser seg at Mårud hadde ikke rett til å være den eneste til å kalle det for potetgull. Nei. Nei, jeg synes jo at jeg har aldri vært sånn superglad i potetgull, men jeg synes jo at noe er godt. Jeg er veldig glad i, jeg vet ikke, hva er din favoritt, hvis du kan ta alle på sånne? Faktisk en som vi har, det har veldig ofte vært salt og pepper, og det er derfor jeg likte veldig godt den der som var salt og pepper. Jeg klarer ikke å la være å si det på den måten. Salt på den ene siden og pepper på den andre. Ost og løk, spesielt med litt sånn god dipp. Det kan være seg guacamole eller hvitløk eller rømme, hva som helst. Men for ikke så lenge siden så kom Mårud med en potetgull som het Brunet smør og chili.
Og desken an ramlyd i 20-kjørte, den var god. Men det var jo tydeligvis bare sånn limited edition. Så nå er de jo tilbake med noe, eller kommet med noe annet nytt. Og de kjøpte en som heter ingefær og chili. Nydelig. Men den der brun og smør og chili, den er fantastisk. Og den får du nå kjøpt i Sverige fra et annet merke. Men det er jo tydeligvis samme fabrikk. Men at i Sverige så har de bestemt seg for at jeg tycker at svenskar ska få ha det trevligt med den där smaken av brunat smör och chili. Men norrbaggarna får äta ost och lök. Ja. Ja. Ja, och det är sånt det fan man blir helt ja då. Men det är säkert för att de är 8 miljoner folk och eller de är kanske uppe i 9 nu, jag vet inte. Men det skummelt det där att bringa tillbaka gamla smaker som man har savnat. Jag husker det var en is för exempel som hette Coco Bahia. Och det var sån här drömmeis så den kom ju tillbaka 20 år efter att den blev tagen av marknaden och man bara ja. Köper sen Coco Bahia och det smakte ju inte sånt som man huskar att det smakte. Nej, vet du vad Coco Bahia betyder eller? Nej. Ser vi här in på spansken så betyder ju Coco, det betyder kokosnötter eller ja. Men också Bahia, det betyder ju en bukt då eller sån där båt där båtarna lägger till, vet du. Ah, bay, ikke sant? Ja, ja. Ja, Bahia. Bahia Felice. Bahia Felice Navidad. Det, så, er det sånn du forventer at alle spanske skal ikke... Når jeg ønsker deg god jul, så er det Felice Navidad. Alle sier jo det. Ja, ja. Det er ikke noe annet å si. Felice Navidad. Men sånn som, hvis du kommer for eksempel til... altså, du er vel sammen igjen fra Mellom-Amerika, men hvis du... snakka med dem och så snackar du ordentligt spanskt då eller för exempel Valencia och så du har alla dem corazón alla sån som är sån nej det är sån det är sån det är satan som är sån mellan Amerika och Sydamerika de uttalar satan och sean som s mens i Spanien så är satt och se är satt och se. Ja, men varför det tror du? Nej, det är väl antagligen för att det är på liklinje som är på liklinje som att vi i Norge säger herregud och de säger helgemåne. Nej, men grejen är ju att på den tiden där det har ju inte fått kommit sig över till Sydamerika. Det här tror jag sant då. Det här ska jag inte 100% säga, si, men det här är jag ganska så säker på att kungen du kan tänka dig alla inavlar som var i Spanien den tiden där var helt brutalt. Och grejen är att han klarade inte att säga S. Han sa inte S. Så alla började härma efter kungen. Och efter det i Valencia Valenciaga. Nej, alla de platserna där. Där blev det Barcelona. Det är därför kungen våras kung Harald Lefblit. Han är ju ja, det är ju det är ju man har ju hört han för exempel säga att han det var ett program han sa att han likte fortsatt att höra på Elvis Presley. Men, ja. men kungen vår har lite mer TH än så det är sånt bara en sån rar TH ljud på han. Men det kommer från han har lärt att snacka norska spanska kungar. Han har ju varit mycket i England då, han ja. Norske kungen yes. Under krigen och sånt. Yes. Så där säger de också sån the och allt det grejer. Ja, de säger ju the. Det är ju tysken. Send me the. Send me the. Sånt det och det är där så det är där det kommer fram. Har du sett den reklamen förresten? Vem reklame? Den där Mayday, Mayday, we are sinking. We are sinking. We need assistance. Mayday, we are sinking. This is the German Coast Guard. What are you thinking about? Ja, det är fantastisk. Ja, den är bra. Och det är många, det är någon otroligt bra reklamer. Nu husker jag inte helt alla dem är väldigt morsomme, men fy fader, det är någon reklamer som är verkligen har ledd bra. Alltså någon av de som många syns var artig på 90 och tidigt 2000-talet var det där Doffen och Deva och sånting. Det är klart att jag syns det var artig. Det kan väl hända att när jag såg den första gången så sa det kan jag inte akkurat kalla en latterkrampe. Men det är mycket artig reklam och sånting. Hvis man speciellt man ser på Super Bowl och sånting och ser de amerikanska reklamerna, speciellt Doritos, det är ju galskap satt i system. Ja. Men det kränker ju en hel halva Amerika varje gång. Med
Ah, herregud, vet du, jeg, det er en sånn der thai-reklame som gikk her, som var så enormt rasistisk da. Det er, jeg vet liksom ikke helt hva som skjer her. Det er en svart mann som, som skal hjelpe en eller annen sånn thai-jente ned fra en flaggstang. Og så når han skal hjelpe henne da, så kommer mora og kjefter på henne og sånn til den jenta som han skal prøve å hjelpe ned. Og så, og da blir han mørke mannen veldig lei seg. Så går han, så drar han hjem, og så legger han seg, og så blir han om til en hvit tannkrem. En hvit tannkrem? It makes no sense. Det du må nesten bare gå inn på YouTube, ja, og se på det. Det må jeg se på. Det er helt brutalt idiotisk. Så bare brått så ser du han skal legge seg ned, for han er så leisa, han mørke mann. Og så når han legger seg ned, så blir han opp til en hvit tannkrem. Jeg vet da, for det første, det er bare helt idiotisk. Bare gå inn og se på den, folkens. Da skal jeg gjøre den i kveld, når vi er ferdige med vår lille podcast her. Det må jeg si. Ja, herregud. Men hele, hva er liksom hele, det er ikke noe poeng liksom. Det er bare, det er jo ikke noe poeng. Nei, han blir tenkt litt. Og så de selger jo den tannkremen her enda da. Ja, ok. Det er, jeg tror det er en ganske gammel reklame. Det er sånn helt sånn meningsløs, men det var sånn fantastisk morsomt at det går an å lage det så meningsløst. Men de selger den jo enda da. Ja. Ja, nei da. Det finnes jo masse artige reklamer, men det er jo bedre at folk bare søker opp og ser den reklamen, og, for det skal Pina gjøre etterpå. Ja, herregud. Men var det jo noen morsomme sånne gulost-reklamer også, husker jeg, som... Ja, det er jo det der noen ting, eller noen ting, noen kjærligheter endrer seg ikke, eller sånt. Jeg husker ikke hva det var. Norvegia. Ja. Men igjen, jeg tror ikke det jeg klarer å komme på faktisk en eneste ordentlig art. Det er sånn reklame hvor jeg lå på gulvet og rullet og sendt melding til familien min etterpå. Har du ikke sett den reklamen? Så det men er... Nei, ja, det er... Kan du like å se på sånn generelt nå når vi nærmer oss jul? Er det Grevinne og Hovmesteren? Er det... Nei, for det meste jeg sitter jo egentlig bare og jobber. Jeg vet ikke hvorfor jeg bare gjør det, men... Det er jo en som jeg ikke har ledd så mye av, den der Grevinne og Hovmesteren. Nei, jeg vet ikke egentlig. Den er jo litt, det er jo litt artig når han ramler og snubler. Ja, men sånn, det er som julemusikk som vi snakket om i første episoden, tror jeg. At når jeg har sett ting, eller når jeg har hørt ting, så har jeg faen hørt det. Men jeg blir ikke lei, det er noe jeg ikke blir lei. Og det er liksom for eksempel Flåklypa. Hvis jeg ser den en gang, eller en gang hvert andre år, eller en gang hvert tredje år, så blir jeg ikke lei den. Men de har vel en som heter Juli Flåklypa. Det er ikke den du sikter til. Du sikter til den originale Flåklypa. Ja, ja, jeg sikter. Men alle de der liker den. Jeg liker historiene. Jeg synes det er fin. Ja, herregud, det er fantastisk. Han er åpen og sånn da. For de, jeg synes de liksom hadde en litt råere humor den tiden der. At de tørte å være litt... Jeg trodde når jeg var liten at Ben Reddick Fy Fasan var et arabisk navn. Ja. For det høres jo sånn ut, men Ben og Reddick, fy fasan. Han kunne jo liksom gå til heddaven han steke. Herregud, altså vi har jo han, Reddick, vet du, med han Håvard Lilleheie og... Ja, hva heter noe han andre? Ja, herregud, jeg var i kompani Lauritsen med dem to der. Og vi gjorde jo den dimmetid, vet du. Nå blir det dimme, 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 dimmetid. I morgen så dimmer vi. Og den artisten der heter jo faktisk Reddick. Ok. Ja, ja. Og det var jo en sånn super... Den blir jo hørt på hver gang det blir dimma, da. Og den der tok du bokstavlig, for du dimma omtrent med en gang i det programmet der. Takk. Det var ingen. Jeg fortalte alle jeg kjente at jeg må se på det her. Se på det han og Kompani Lauritsen har Lasse med. Og så er du den første til å ryke ut. Men en må jo være den første. Men jeg fikk tre episoder da. Jeg er veldig fornøyd med det. Men når jeg sitter og... Det som er jævlig med det, når jeg sitter og ser på meg selv, og så bare fy faen,
Jeg var jo sjuk da. Jeg var jo rett og slett sjuk. Jeg hadde jo alkoholproblemer og var jeg var jo ganske så full før jeg gikk inn I den sendingen der og sånn liksom og... Men når jeg ser på for eksempel bit for bit så vet jeg jo hvordan, ja. Jeg vet jo hvordan det når man Når vi skulle ha det spilljobb fikk så lenge siden så sier gitaristen til meg det at ta det med ro, slapp av ikke få heltenning For da kan man finne på oppførelse, kanskje på en litt sånn spesiell måte. Og når jeg ser på bit for bit, så ser det jo ut som at du har bestemt deg for å være så artig som du har hodet klare, og si så mye, og gjøre så mye sprell på kortest mulig tid. Er det også en av de tingene som kanskje litt rart å se på I ettertid? Eller har du I det hele tatt sett det? Nei, jeg har ikke sett på, jeg har hverken sett på Kompani Lauritsen. Jo, jeg så to episoder, men da... Når jeg var på sånn fest, vi fikk se to episoder på sånn Kompani Lauritzen-fest på premieregreiene der. Så jeg prøvde å ikke se alt for mye. Jeg fikk jo ganske mye tid da, den tiden der, og jeg fikk jo veldig bra, det gikk veldig bra, følte jeg. Ja. Men på den der, hva heter det? Den, bit for bit. Bit for bit. Der vet jeg liksom ikke helt hva som skjedde For det var jo en boble Jeg var Ja, men man blir det I boble Jeg vet, jeg har vært på TV selv Og jeg, ser, jeg så noe fra The Voice Hvor jeg og Nils Rue sitter og prater Og jeg sitter og ser på det og tenker at Herregud, hjelp meg vel Jeg håper ingen så det der hva det er jeg holder på med Hva det jeg prater om Og jeg, ja. Jeg ser til meg programlederen Øyvind Munn Kik litt rundt seg ja. Og lurer på om det skjult kamera Selv om det står fem kamera rundt oss liksom. Men når jeg sitter ja. Og prater om et eller annet Og jeg husker Nils jeg husker ikke helt hva jeg sa Men jeg husker at Nils bare ja Jeg tror det var et eller annet Det var en sånn spøk En sånn intern spøk som vi hadde fra Finnmark Om visse personer som ikke kan gi et kompliment Uten å spørre hva de spør Uten å få det til å bli om seg selv liksom. Fanken konflikt du Lasse Hva du synes om meg? Ja. Ikke sant? Og jeg gjorde jo det på TV. Jeg sa jo til Nils Rue, så sier jeg, herregud, hvor flink du Nils. Hva du synes om meg? Og Nils er jo så søt, ikke sant? At han, du ser han bare, jo da, jeg synes det flink du. Så han skjønte ikke at det der var jo bare sånn her teit intern finnmarsk spøk. Åh. Ja. Sånn, men jeg gjorde det jo for min familie Men jeg skjønner jo det at alle andre som så på det der Må jo synes at det superjøk Uten like ja, Men jeg satt og tenkte, nei, gjorde jeg det på TV Men Her sitter ja. Vi nå Vi har jo nå snart oppimot 24 episoder Hvor jeg garantert har sagt ting jeg ikke vil høre igjen Så det helt Det bare sånn det Men jeg satt på en sånn restaurant I Benidorm, den har jeg jo snakket om mange ganger, og det var jo min sånn stamplass, og den kom jo også fra Båtsfjord da, så greia var at det var noen andre nordlendinger der også, som var sånn I 80-årene, og så sier han eieren der da, at for det vist litt sånn vanlig vits der oppi der, at ja, faen blir det over 80, så skyter vi dem, eller et eller annet sånt. Ja, har du hørt det? Ja. Ja, og så sa han det da. De her kommer sikkert litt fra Sør-Nord-Norge, holdt jeg på å si, med sånne gåsetegn. Og når han sa det til dem, vet du, med spøk så klart da. Ja. Og så bare snudde han seg. Ja, men det var vel ikke noe snilt. Nei, men det... Og så, ja. Men, vi får prøve å være snillere til neste episode. Jeg tror vel vi har gått langt over tida som vanlig. Oi! Det min tur å oppdage det. Jeg måtte prøve noe. Hva heter det her? Det sånn barbecue Er det med 200% barbecue? Nei, her står det faktisk 400% barbecue Neida, det var ikke så ille Nei, det jeg vet ikke, klarer du å lese thai, eller? Det står Wheat and topiaka snack Spicy Den var veldig god Ja, men det godt, men, godt med litt krydder Men du, det 20. Ja. Jeg tenker nå skal vi jo gå videre til 21. I morgen. Jau. Jeg gleder meg fortsatt til å snakke med deg. Har du noen planer om hva vi skal finne på i morgen, eller? I morgen tenkte jeg at vi skulle prate om den dagen som mellom 20. og 22. 21. Det.
Ok. Ja. Nei da, vi får se. I dag fikk jeg virkelig belta ut hva jeg synes om Olav Sands rifla potetflak som er salta på pepra på mønner. Ja, det liker jeg veldig godt. Og det ikke meningen å gjøre noen av trøndere på noen som helst måte, men det finnes faktisk to typer trøndere. Du har dem som prater sånn som det her, og det er tydelig, og godt å se deg. Og så har du dem som er fra sånn, sånn bytrøndere, som ligger bakpå og prater sånn her. Og det er veldig mange trivelige som er sånn. Det er ikke noe galt. Men jeg kjenner jo noe, hva heter det, ved Heldar. Hva heter det på den der Stjørdal? Værnes? Kjørdalen. Nei, Værnes. Ja, Kjørdalen er jo litt høyere opp. Det er hell. Nei, Kjørdalen, ja, det er der. Sorry, nå roter jeg. Men så har de jo det der krigen, vet du, med at sier Heimert, og så har du noen sånne andre jævler som sier Hjemmert. Hjemmert. Ja, men det er for at det er noen som sier Trondheim og noen som sier Trondheim. Og det tror jeg var litt lengre nord i Trøndelag, men jeg skal ikke si noe helt sikker på det, for det var noe Heimert og Hjemmert. Der hvor jeg kommer fra, vi sier jo ikke hverken Heimert eller Hjemmert, vi sier Hjembrent. Og hvis du fælt tror det er hvor mamma kommer ifra, som er Troms, så er det Heimbrent. I Fredrikstad sier vi Hjemmebrent. Men mesteparten av Norge så sier de hysj, ikke si noe til politiet. Ja, som en sa til meg en gang når jeg var litt ung. Jeg skal ikke si hvem det var, men ja, sier du faen ikke på skolen. og da måtte jeg holde kjeft om det. Første gang jeg drakk hjembrent, så sa jeg jo, det her må ikke dere si til pappa. Sånn i par og 20 års alder. Jeg kom sent til stemmeskiftet. Husker ikke første gang jeg prøvde brennvin, men nei, sånn hjemmebrent, fordi jeg husker liksom at jeg ble overrasket over hvor helvetes jævlig det smakte, det greiene der. Altså, vi fikk ikke vinmonopol til hjembygda mi før etter jeg hadde flyttet der, og flere år etterpå, så det er klart at det jeg vokste opp på var jo, uten å nevne navn på hvor man fikk tak i det, så var det jo som oftest, jeg har tenkt på det, at det var faktisk godt voksne folk som selgte hjembrent til ungdommene. Jeg vet ikke om folk gjør det i dag, men anbefaler jo selvfølgelig ikke å gjøre det. Men uansett, nei. Da synes jeg vi skal ta en god kveld, og så prates vi mer om dette her i morgen. Det gjør vi. Okay, men da ses vi i morgen. Det gjør vi. Hei då! Hei, hei. Om du liker denne podcasten, ikke glem å følge og dele med dine venner. Ikke glem å trykke 5 stjerner. Og for nå, ha det bra! Julekalender med Jan Tore Grefstad.